Pedersen. Jeg tror at vi må ta den måten du underviser historie på litt opp til vurdering. Hvis alle bare skyver pulta inn til veggen. Du blir ikke fri før du på party med oss. I can walk down the street, there's no one there. Though the pavement's a one huge crowd, I can drive down the road, my eyes don't see. Kom igjen alle sammen! Væpna revolusjon. Ja. Her? Ja. Kom igjen, det kommer til å bli dritgøy. Ha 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 ha.